du se en måte som gjør at dine prestasjoner kan se litt proffer ut, da bør du følge med på dette tipset. I dag skal jeg vise deg hvordan du kan få bedriftens farger trygt implementert i din PowerPoint-presentasjon. Da vil du få en helhetlig profil i prestasjonen din, som gjør at bedriften tar seg bedre ut. Her starter jeg med en tom slide. Og det jeg ønsker er å plukke ut disse fargene fra for eksempel logo eller andre farger som vi har på nettsiden vår, og kunne lage objekter her med de samme fargene, slik at jeg får en helhetlig profil som lett lar seg kjenne igjen både på nettside og på presentasjoner og annet materiell som jeg lager. For å kunne gjøre dette, så tar jeg nå bare og jeg klipper ut bildet og limer det midlertidig inn her i PowerPoint-presentasjonen. Og her ønsker jeg å lage noen bokser som har de samme fargene som på nettsiden min. Da starter jeg med den første boksen. Og for å slippe nå å lete meg fram og finne noen som ligner på den fargen som er på nettsiden, så kan jeg nå bruke det som heter pipette. Trykke på den. Ta et mål av fargen som er på den første boksen og klikke på den. Og vips, så har jeg den fargen jeg ønsker. Dette fungerer like bra på tekst, ønsker jeg å ha da samme farge på teksten som i logoen min her, så kan jeg enkelt sette opp dette. Da setter jeg inn en tekstboks, lager en overskrift her, markerer teksten, og her velger jeg akkurat samme måten, velger farge, velger pipette, fører den over logoen, og vips, så har jeg samme farge på teksten som på logoen. Dette fungerer også veldig bra på bakgrunnsfarger på PowerPoint. Her ser du at jeg har en lilla farge, men jeg ønsker nå å gjøre den litt mer lik den som er på nettsiden vår. Og gå her på bakgrunn, velge bakgrunnsfarge, velge pipetten, trykke på fargen på nettsiden vår, og vips, så har jeg den samme fargen som jeg har på nettsiden. Og som du ser, så fungerer det på stort sett alle typer farger, og kan gjøre det enklere å velge gode farger til presentasjonen. Det var alt vi hadde for denne gangen. Takk for at du så på. Hvis du vil se flere videoer av oss, så abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.